en spennende start for en Stormberg gründer. Om 25 minutter så starter boklanseringen med her i Oslo. Vi skal ha et lanseringsarrangement i Stormberg-butikken i andre etasje. Og det er ikke vinden som skal av vår støy, nå er det all trafikken. Sånn er det å ha butikk i sentrum av Norges hovedstad. Vi har invitert påfølgere i sosiale medier, samlingspartnere, media også, til hvert sted under lanseringen. Så det blir spennende, det blir hyggelig. Det blir første og antageligvis siste gang som jeg gir ut bok. Så dette blir spennende. Hei, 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 hei. Vi ses etterpå. Det var en av våre samarbeidspartnere, Cornelia fra Etisk Handel. Så nå bra går det løs på øyeblikket.